Vi skal ut på vannet. Straks etter fikk han disiplene til å gå i båten og dra i forveien over til den andre siden, mot Betsaida, mens han selv sendte folk av sted. Da han hadde tatt farvel, gikk han opp i fjellet for å be. Da kvelden kom, var båten midt ute på sjøen, og Jesus var alene på land. Han så at de slet hardt med å ro, for de hadde motvind. I den fjerde nattevakt kom han til dem, gående på sjøen. Han ville gå forbi dem, men da de fikk se ham der han gikk på vannet, trodde de det var et gjenferd, og skrek høyt, for alle sammen så ham, og de ble skrekkslagne. Men i det samme talte Jesus til dem og sa, «Vær ved godt mot, det er jeg. Vær ikke redde.» Så steg han opp i båten til dem, og vinden stilnet. Men de var helt ute av seg av forundring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødene. Hjertene deres var harde. Alle ting har en forhistorie, eller som Gro Harlem Brundtland sa en gang, alle ting henger sammen med alt. Det er ingenting som kommer helt uten en sammenheng. Og når en tekst begynner som dette, straks etter, så skjønner vi at den har en sammenheng. Og sammenhengen er en annen av Jesu fortellinger som er veldig kjent, da Jesus ga mat til de 5000. Et mirakel som må ha sjokkert de som deltok i det, helt fantastisk. Og disiplene, som altså hadde klart å finne fram til en liten gutt som hadde 5 brød og 2 små fisker, og så fikk de i oppdrag, Jesus sa til dem, dere skal gi dem mat. Og dette var utgangspunktet. Det var de 5 brødene og de 2 små fiskene. Og så begynner de å dele ut. Og det holder. Og det virker. Til 1, 2, 300, 500, 1000, 5000. Tenk å oppleve noe sånt. Kan det beskrives som noe annet etter en åndelig høydepunkt? En mirakuløs erfaring, noe sånn helt beyond alt som er normalt. Og så ser vi at vi har 4 evangelier, og de forteller denne historien litt forskjellig. Johannes evangeliet, han er opptatt av folkets reaksjon. For hva tenker de? Mange av dem var fattige, sikkert sultne. Og her kommer det en som gir dem mat fra himmelen. Gir dem mat på mirakuløst vis. Kan det tenkes å ha noen bedre leder enn konge enn denne mannen? Og så står det de vil gjøre Jesus til konge, men Jesus klarer på en måte å bli kvitt dem og drar opp i fjellet alene for å be. Så når det står at straks etter fikk han disiplene til å gå i båten, så ser vi at Jesus klarer å skille disiplene ut fra denne flokken på 5000 mennesker som vil gjøre han til konge. Han klarer å skille dem ut, vise dem omsorg, sette dem til båten, dra hjem. Og disiplene, ja, ok, greit. Og de gjør det. Og hvem var disiplene? De var fiskere. Så i båten på Genesaretsjøen, det var hverdagen deres. Så Jesus tar dem fra et åndelig høydepunkt og sender dem ut i hverdagen. Det er det som er bakgrunnen for denne historien. Ut i hverdagen med alle dens utfordringer. Ut med værets utfordringer, klimaet, takk skal du ha. Alle de tingene som måtte utfordre dem i hverdagen, det tar Jesus og sender dem ut til. En annen gang husker dere kanskje at disiplene var med Jesus på fjellet, og de fikk se han som han virkelig var. Og Peter sa, la oss bygge hus så vi kan bli her. Og det er kanskje en naturlig respons hvis du opplever noe så stort som et åndelig høydepunkt som det de fikk være med på her ved brødunderet. Men Jesus sier, livet ditt skal du leve i hverdagen, og det gjelder oss også. Så han sender dem ut i hverdagen. Men da kvelden kom, var båten midt ute på sjøen, og Jesus var alene på land.
Han så at de slet hardt med å ro, for de hadde motvind. Hvordan kunne han se det? Noen av dere har vært på noen av disse stedene i Israel, hvor det sannsynlig at Jesus var. Og det ikke mye til fjell å snakke om. Det ikke snakk om et fantastisk utsiktspunkt hvor du virkelig ser alt som skjer. Det en skråning. Liten høyde etter våre forhold. Men på en eller annen måte så ser Jesus disiplene der de kjemper ute i sin nye hverdag. Han ser at de sliter med motvind. Det hardt å ro. Det står ikke denne gangen at det var storm. Det var en annen gang Jesus møtte dem på vannet. Men de hadde motvind. Det har vi også i hverdagene våre, av og til. Det er ikke alltid at ting går som på skinner. Vi har lagt store planer, kanskje til og med planer for hva vi vil gjøre i Guds verk. Og så går det ikke sånn som vi hadde tenkt. Så er det hverdagen som er ganske grå, ganske tøff. Og så står det altså at Jesus så dem. Jesus ser oss i omstendighetene våre. Han ser hvilke situasjoner vi står i, akkurat som han så disiplene og den situasjonen de var i ved denne anledningen. Og så står det altså, i den fjerde nattevakt kom han til dem, gående på sjøen. Gående på sjøen. Hvordan gjør du det? Det var noen som prøvde her. Det gikk ikke så bra. Og Peter prøvde en annen anledning. Det gikk ikke så bra det heller. For dette er beyond oss. Dette er noe vi ikke skjønner. Gå på sjøen. Her står vi overfor noe overnaturlig igjen. Jesus er større enn omstendighetene vi står i. Han er større enn den hverdagen vi kjemper med. Han er større enn de utfordringene som tilsynelatende truer oss. Jesus er større. Og så står det videre, han ville gå forbi dem. Og der stoppet jeg. For var det noe de trengte, så var det ikke at Jesus skulle gå forbi dem. De ville jo ha ham hos seg. De vil at han skulle redde dem fra sitt problem i hverdagen. Men Jesus vil gå forbi dem. Hva betyr det? Vil han bare erte dem litt? Vil han bare liksom si at, ja, ja, jobb med problemen din, du. Jeg er her et sted, men nå går jeg forbi deg. Hva ville du tenkt hvis Gud gikk forbi deg når du kjempet med noe som var vanskelig? Og det er da vi kommer tilbake igjen til alt henger sammen med alt. Alt har en historie som er større. For det er ikke første gangen Gud går forbi noen. Det er ikke første gang Gud går forbi. Moses hadde vært på fjellet og snakket med Gud i lang tid. Han hadde fått de 10 bud, han hadde fått loven. Han hadde opplevd et mirakel i betydningen ild og torden og lyn, og folk var vettskremte der nede, for de merket det guddommelige kraften rundt fjellet. Og Moses var på toppen midt i det hele. Han hadde snakket med Gud dag ut og dag inn. Og så skal de gå videre. Og så sier han, men du må være med oss, Gud. Ja, da sier Gud. Jeg er med dere. Ja, du må være med oss. Jeg må se det. Ja, da sier Gud. Jeg skal være med dere. Men det er ikke nok for Moses. Ja, men vis meg nå ditt ansikt. Har du noen gang møtt mennesker, eller tenkt selv at, kunne jeg bare sett Gud? Kunne han bare vist seg, sånn at vi liksom slapp å tro på ham, men liksom har beviset at han er der? Så Moses sier, ja, men jeg må se deg. Og så sier Gud, det er umulig. Du kan ikke se meg og leve. Men jeg skal gå forbi deg i all min prakt. Og du skal se meg bakfra. Og Moses får se Gud
bakfra. Så når Gud går forbi Moses, så åpenbarer han seg. Han viser hvem han er, så langt som det er forsvarlig for oss mennesker å se Gud. Elia på Karmel, en annen stor bibelhistorie. Elia trodde han var alene igjen, avgudsprestene og avguderiet hadde overtatt Israel. Og så sammenkalles de til liksom stort sånn slag på Karmel, hvor de skal se hvilken Gud som faktisk er reell. De bygger et alter, og disse avgudsprestene de går rundt dagen lang, og de skal ha Gud til å kalle ild fra himmelen ned og fortære offeret, og ingenting skjer. Hele folket var der, og de heia på disse prestene, og de piska seg, og de plaga seg, og de gjorde alt for å få Gud til å reagere. Og ingenting skjer. Så kommer Elia frem og ber til himmelens Gud. Og ilden faller ned, offeret fortæres, hele alteret brenner opp. Det er en ubeskrivelig manifestasjon av Guds makt og nærhet. Han får bevist at Gud er virkelig. Gud er til stede, den Gud han tror på. Og hva skjer så? Dronningen støttet avgudsprestene. Hun ble sint. Elias skal vi ta, og sender ut en fatwa eller en dødsdom over ham. Og hva gjør Elia, som nettopp har stått der og manifestert at Gud er med ham, med Guds kraft fra det høye og det hele? Han blir redd og stikker av så fort han kan. Ute i ørkenen så står det at han legger seg ned under en gyvelbusk og sover. Jeg kan like godt gi opp det hele. Jeg er alene igjen. Det er ingen andre som tror på Gud. Jeg kan like godt gi opp. Det er en av de morsomme episodene i Bibelen. Jeg kommer alltid tilbake til den. For Moses, nei, Elia ligger der og sutrer. Og så kommer det en engel og vekker han. Hallo, Elia. Og setter mat foran han. Og Elia våkner opp, spiser maten og snur seg rundt på andre siden. Det er like elendig. Og en gang til gjør engelen det samme. Og Elia, han bare, dette her går ikke. Det er fantastisk å lese den historien. Gjør det gjerne. Men så til slutt så våkner han, og i sin depresjon så sier Gud til han, du skal gå dit og dit. Og han går til en hule og står ved åpningen av den hulen, og så sier Gud, jeg vil gå forbi deg. Og teksten er kjent. Foran ham for en stor og sterk storm som kløvde fjell og knuste knauser. Men Herren var ikke i stormen. Etter stormen kom et jordskjelv, men Herren var ikke i jordskjelvet. Etter jordskjelvet kom en ild, men Herren var ikke i ilden. Etter ilden kom lyden av en svak susing. Da Elia hørte den, dro han kappen for ansiktet, gikk ut og stilte seg ved inngangen til hulen. Da lød en røst som sa, «Hva vil du her, Elia?» Noen ganger så ønsker vi ild og torden. Noen ganger ønsker vi de store miraklene som bevis på at Gud er der. Men Gud var ikke i torden eller ild. Han kom i den stille, svake susingen. Nesten umerkelig, men der og da så merket Elia det med en gang. Og han skjønte at Gud kom til ham i hans depresjon. Og han fikk anledning til å legge alt fram for Gud, hele sin sutring og sin klage, og Gud sier, det er ikke så ille som du tror. Og så går historien videre. En fantastisk historie. Men Gud gikk forbi ham. Gud viste seg for ham. Det er det som skjer. Så kommer teksten som Sandra leste. Jobbs bok. Jobbs bok er jo boken som kanskje den mest deprimerende boken i Bibelen. Her har du en kar som virkelig er utsatt for livets vanskeligheter. Han blir rammet av sykdom,
dødsfall i familien, alt går imot ham. Og han har levd som en prektig kristen hele sitt liv. Så hva i all verden er det som gjør at Gud ikke beskytter ham og hjelper han ut av alle disse problemene? Og Jobbs bok handler om en diskusjon mellom han og vennene hans om hva egentlig problemet er, og vennene sier det er noe galt med deg, Jobb, det er et eller annet. Men Jobb, han holder fast på sin tro. Det er en Gud et sted der ute, selv om alt dette onde skjer meg. Og så beskriver han Guds storhet. Alene spente han himmelen ut og skrider frem over havets bølger. Der er du vann igjen. Han skapte løven og Orion, sjustjernene og sørhimmelens stjernebilder. Han gjør store verk som ingen kan granske og under som ingen kan se. Når han går forbi meg, ser jeg ham ikke. Han farer forbi, og jeg merker det ikke. Han vet at Gud er der. Han vet at Gud er stor, at Gud åpenbarer seg for ham. Men han er i en situasjon hvor han faktisk ikke merker det. Men han vet, og det gjør at han klarer å holde fast på sin tro gjennom også vanskelighetene. Han vet, men akkurat der og da merker han det ikke. Men Gud har fart forbi ham. Gud har åpenbart seg for ham. Etter korsfestelsen, oppstandelsen, var det ikke alle disiplene som var helt klar over hva som hadde skjedd, og hvordan de skulle håndtere det. Og to av dem gikk ut fra Jerusalem mot Emmaus og grublet over dagens opplevelser og Bibelens tekster og så videre. Fikk ikke tingene til å henge sammen. Og så kommer Jesus og går sammen med dem, men han skjuler hvem han er. Men det står at han legger ut for dem hele Moses og profetene, hele det gamle testamentet, viser dem hvordan Messias skulle komme, hvordan frelseren skulle være, og bit for bit så liksom åpnes øynene deres, og de ser mer og mer av hvordan dette henger sammen, og hvem Jesus er. Og så kommer de hjem og er klar til å gå inn i huset. De er klar til å forlate ham og gå inn i sin hverdag. Og Jesus er klar til å gå forbi, gå videre. Men de inviterer ham inn, og han blir med dem inn, og da åpnes øynene deres. Etter at de har invitert ham inn. Så når Gud går forbi oss, er det ikke alltid vi merker det. Når Gud går forbi oss, er det ikke alltid på en stor og dramatisk måte. Når Gud går forbi oss, kan det til og med være skummelt. De trodde det var et gjenferd, stod der om disiplene. De tolka det i verste mening. Men faktum er at Gud vil åpenbare seg for oss på en eller annen måte i de omstendighetene vi er i. Jesus presenterer seg for oss i de omstendighetene vi står i. Det er det han gjør for disiplene her. Han ville gå forbi dem, men så ble de altså redde. Men i det samme talte Jesus til dem og sa, «Vær ved godt mot, det er jeg. Vær ikke redde.» Så steg han opp i båten til dem, og vinden stilnet. Men de var helt ute av seg forundring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødene. Hjertene deres var harde. Vær ved godt mot. Jeg er helt sikker på at du også har trengt den oppfordringen. En eller annen gang i livet, i en eller annen situasjon, har livet ikke føltes som om det var grunn til å ha godt mot. Men Jesus sier, vær ved godt mot. Midt i denne hverdagen han møter disiplene i. Og så inviterer han seg med i båten. Og motstanden i sjøen forsvinner. Det blir stille. Jesus er med oss i de omstendighetene vi står i.
Og så var det dette halehenget da. De hadde ikke fått forstand av det som hadde skjedd med brødene, for hjertene deres var harde. Hva var det som hadde skjedd med brødene? Mirakuløs mat. Hadde de hørt om det før? Hadde de opplevd før at Gud hadde gitt dem mat når de trengte det som mest? I ørkenvandringen så ga han dem manna fra himmelen. Han metta dem alle sammen, så de hadde mer enn nok. Dag etter dag så var Gud der og ga dem det de trengte. Og denne dagen har altså disiplene opplevd det samme, at de hadde mer mat enn de trengte, og at det åpenbart måtte være Gud som ga dem denne maten. Men de hadde ikke klart å koble Jesus til Gud, hvem han faktisk egentlig er. De hadde ikke skjønt at Gud var med dem. De hadde ikke kjent igjen Gud når de møtte han ute på vannet. De hadde ikke kjent igjen Gud når han gikk forbi dem, når han ville være med dem, når han viste seg gjennom gjerningene sine. De hadde ikke sett Gud, for de hadde ikke fått forstand av det de hadde opplevd. Og spørsmålet er jo da selvfølgelig, har vi fått forstand av det vi har opplevd? Hva har du opplevd i livet som du kanskje kan ane var en sånn situasjon hvor Gud gikk forbi deg? Hvor Gud ville åpenbare seg for deg, hvor Gud viste hvem han var, midt i din hverdag, midt i din utfordring. Kanskje var det skremmende, kanskje merket du det knapt. Kanskje viste han deg gjennom tidligere handlinger, et eller annet. Men Gud, han ser oss i omstendighetene vi står i. Han er større enn omstendighetene vi står i. Og han kan presentere seg for oss i omstendighetene vi står i. Og viktigst av alt, han blir med oss i de omstendighetene vi står i vår hverdag, hvis vi vil og inviterer ham inn. Amen.